inn her, du. Ja. Ja. Jeg har noen spørsmål som jeg vil stille deg. Ok. Ja. Jeg vet at dette er ukomfortabelt for deg, men jeg har taushetsplikt. Og jeg gjør dette bare til ditt eget beste for å finne ut hva vi kan gjøre for at du kan få det bedre. Ok. Ja. Ja. Hva spiser du for tida? Det meste er kebab og pizza og gatekjøkkenmat. De høres ikke bra ut, dessverre. Du får alt for mye fett og for lite næringsstoffer i deg. Jeg er enig. Men hva kan jeg gjøre med det da, av noen råd til hvordan jeg kan leve sunnere? Ja, de har jo et. Her har du et hefte så du skal få med hjem når det går. Og jeg kan fortelle deg litt hva som står i dette heftet. Det står blant annet at proteiner, fett og karbohydrater og vitamin A, B, C og D er viktigast. Du, Peter, får for mye mettet fett i deg. Så det rådet jeg kan gi deg angående sted er at du spiser mer umettet fett. På dette finner du kylling og magerfisk, rapsolje, kvitt eller lyst svinekjøtt. Liker du noe av dette? Ja, jeg er veldig glad i kylling og svinekjøtt. Ja. Proteiner, det er byggestenene i cellene. Du kan spise egg, bønner og havregryn for å få deg proteiner. Ja, egg er et steg. Det er kjempegodt, og hvis jeg blir lei av kokt egg, så bare steg inn. Ja, så bra. Karbohydrater er energikilde, og du får i deg for mye av dette, noe som fører til vektøkning. Det rådet jeg kan gi deg der er at du kutter ned på karbohydrater. Er du enig? Ja. Ja, så bra. Så kan jeg fortelle litt om vitaminene. Vitamin A, det er bra for øynene og vekst, og så er det motstandskraft for kreft. Og mats inneholder A-vitamin, leverpostei og melk og eggeblommer. Og du, Peter, du ser så glad i egg, da får du i deg litt A-vitamin med å spise egg da. Ja. Vitamin B, det er viktig for prosessen da mat omvandles til energi. Fisk, egg og ost og lever er matvarer som inneholder vitamin B. Og så er det vitamin C. Det er viktigst for immunforsvaret, og det finner du i nesten all frukt, spesielle sitrusfrukter. Og du finner det i bær, nesten alle bær, også i kålrot og paprika. Og ja, liker du noe av dette? Ja, det meste har det så godt ut. Ja, og så kan du lage en smoothie, vet du, av bær. Ja. Og vitamin D, det er viktig for tenner og skjelett. Tran, egg, gulost og ca. all fisk inneholder vitamin D. Så denne skal du få med deg hjem etterpå, så står det masse råd i den. Tusen takk, det skal jeg prøve på. Ja, det er supert. Hvor ofte trener du? Aldri. Uff. Det er ikke bra. Du er nødt til å begynne å trene, for trening det er viktig. Og en voksen person trenger minimum 30 minutter daglig med trening. Så, eksempel til hva jeg kan gjøre. Ja, sykler og gå tur, det er en god start. Ja, jeg girer på å få det bedre. Jeg skal prøve alt godt jeg kan. Ja. Hvor mye røyker du daglig? 15 sigaretter, cirka. Dette er ikke bra. Det bør du kutte ned på. Jeg innrømmer at jeg røyker mange ganger bare fordi jeg kjeder meg, og på grunn av dårlig vane. Men hvis jeg er røykesjuke, så kan jeg heller bare ta meg en joggetur, eller? Ja, så bra, Petter. Det virker som du gir deg selv til å få det bedre. Mm-hmm. Men jeg får litt lite søvn, og da er jeg ikke opplagt det, og det går ut over hele dagen min. Ja, anbefalt søvn, det er jo 7-8 timer per døgn for en voksen. Oi, får bare 4, jeg. Oi, oi, oi. Ja, dette må endres. Prøv å koble ut når du skal sove og legge deg tidligere. Og nå når du endrer kostholdet ditt, hvis du får et bedre kosthold, og hvis du begynner å holde deg litt mer aktivitet, så vil automatisk dette gå ut over søvnen din. Du vil bli mer avslappet i kroppen, og ja. Og som jeg ser det jo, at hvis du endrer kostholdet ditt og får et bedre og sunnere kosthold, så synes jeg du fortjener en dag i uka, for eksempel lørdagen, hvor du kan skje litt ut. Ikke mengder, men at du liksom kan spise litt usunn mat og ja. Ja. Få en liten belønning, liksom. Mm.
Så holder dette greit ut? Ja. Ja, så du vil jeg kalle deg inn til en time om cirka en måned, for å høre hvordan det går, for jeg vil jo følge deg opp. Mm. Synes du det høres greit ut? Ja. Ja, det høres kjempegreit ut. Da får du ha lykke til, takk. Og så snakkes vi. Ja. Ja. Ha det bra. Ha det bra. Spørsmål, jeg sagt det. Nei, du blir bare helt feil! Hei, Petter. Ja. Det fleste bær og grønnsaker som kålrot og paprika. Og D-vitamin er viktig for tennene. Du bare kutter kålrot. Nei, bare fortsett. Nei, jeg kan ikke bare tuffe deg. D-vitamin er viktig for tenner og gelé. Nei, hele faen vi gjør i det for nytt. D-vitamin, det er bra for tennene. Det går ikke an. Bare vi må kjøpe. Ok. Ok. Faen da. Jeg må tenke at dette er seriøst. D-vitamin, det er viktig for tennene og skjelett. Tran, egg og gitt. Hallo. Hallo! Okay, ok. Jeg sykler og trener. Nei, jeg sykler. Sykler og... Herregud. Sykler og går tur. En gang til. Ja, ja. Og så kommer jeg til å røyke du daglig. Cirka 15 cigaretter. Oi. Du bare... Oi. Oi. Får bare fire i klokka. Oi, oi, oi. Dette må endres. Prøv å koble. Hva var det? Prøv å endre. Oi, oi, oi. Hvor du kan se pittelet ut. Oh! Ja. Hva jeg kan gi deg, er at du spiser mer umettet fett. Og det finner du i kylling, og fet fisk, og rapsolje, kylie, og lyst svinekjøtt. Proteiner. Det er byggesenene for matten for... nei! Byggesenene i cellene. Og du kan spise egg, bønner og havregryn. Og egg, ja. Egg er godt. Vektøkning. Så du bør kutte ned på karbohydrater. Er du enig i det? Ja. Ja, så bra. Det er egg. Så kan vi gå ut til vitaminene. Vitamin A, det...